Hallo, Jesper Johansen, postbud. Herr Klaus, du har en gave. Du ble født til å lage leker. Så jeg tenkte at hvis du vil donere de gamle lekene, så kan jeg levere dem gratis. I natt, jeg blir med deg. Du trenger virkelig ikke å bli med meg, altså. I natt, ja. Fetteren vår sa at når vi skriver et brev til herr Klaus, så gir han oss en leke. Kjære herr Klaus. Kjære herr Klaus. Skal vi dra? Jep. Herr Klaus er bare så kul. Klaus, hva med meg? Au! Din taper! Åja, hvis jeg er en taper, så er du... Du hører ikke, du er for langt borte. Hei, hva er det dere tror dere driver med? Dette er Smerensburg, verdens mest miserable sted. Og det får ikke dere gjort noe med. Postbudet og den gamle lekemakeren har hjernevasket alle sammen. Vi må vise folk at en sann, god gjerning alltid vil gi liv til en ny. Hei! Hva gjør dere? Åh, nei. Hva er det? Hva skjedde? Ikke et ord. Bare sitt der og vær magisk og råkul. Jesper, vi gjør det! Kom igjen! Vent, stopp litt. Seriøst? Er det sånn du ler? Kom igjen, vi har dårlig tid. De barna trenger oss. Hvis ikke vi stopper dem i kveld, vil denne byen aldri bli den samme. Ødelegg lekene! Nei! Ha! Snakkes aldri! De er ikke spent fast. Hvorfor er de ikke spent fast? Jeg trodde du var spent fast. Jeg ville aldri noensinne gjort det jeg nettopp gjorde, om jeg visste det.